ikke så ofte man ser de. De her, men det er ikke så ofte man ser de. Jo. Ja, du ser de ofte, ja. Når du er Veldig ute ofte. og ja. Ja, de Jeg går kanskje ikke på de riktige tidspunktene på døgnet. Vi har de i haven. Ja, ok. Ja. De er heller ikke så sky, ser du. Nei. Hvorfor Ser hunden reagerer ikke. Nei, det er jo Ja, jeg ser det hele tiden. Men alle er ikke glad når de kommer inn i haven. Det aksepterer han ikke. Nei, det er hans revir, ja. Nei, det er fint at det er litt vilt i skogene her. Og det er det da. Ja. Ganske mye rev. Ja. Ja. Okay. Vet sånn cirka hvor mange det er? Nei. Ser det regelmessig. Ja. Jeg har vel funnet sine steder om dagen hvor det ikke går noe særlig folk. Bitesky, det kan Ja. fort bli Den sånn. ligger like bak buskene og Ja. uten at man egentlig merker det. Har vel fått, i og med at den ikke beveger seg noe særlig, så har vel fått registrert nok.